Utenfor Tønsberg, der Oslofjorden åpner seg mot havet, ligger det tett med små øyer og skjær. Dette er Færder, nasjonalpark og øykommune. Her finner du rå naturopplevelser året rundt. Padle fra øy til øy. Færder er fantastisk for kajakk og all slags annen vannsport. Seiling, roing, kiting og dykking. Randsonen av nasjonalparken er perfekt for sykling. Det er sammenhengende sykkelsti hele veien fra Tønsberg til besøkssenter Færder nasjonalpark på verdens ende. Endelig fremme! Her finner du det ikoniske vippefyret og senteret med restaurant og kiosk. Herfra kan du planlegge veien videre. Det er rike muligheter for alle slags turer. Hva med å besøke bilfrie Veierland? Eller Bolæren i øst? Eller følge padleleden til Ildverket? Behandler du den unike naturen i nasjonalparken med respekt og tar hensyn til andre brukere, er du fri til å boltre deg. Færder er både bortgjemt og bynært. Rett ved Tønsberg og i sykkelavstand fra Oslo for de tøffeste. Buss, bil, tog, ferje, båt. Hit kan du komme slik det passer deg. Så hva venter du på? Planlegg turen på færdertønsberg365.no og færdernasjonalpark.no.